Av sikkerhetsskjeltet ditt festet, at stolen din I loddrett stilling, og at bordet ditt slått opp eller stuet unna. Vindueskjermene skal være helt åpne. Vennligst dobbeltsjekk for å sikre at alle elektroniske enheter satt I flymodus til vi lander, og du fått beskjed om at du kan gjenoppta normal bruk av enhetene dine. Vi vil takke deg for oppmerksomheten, og vi ønsker deg en behagelig flyvning. Thank you.